Endringer i verdens klima blir merkbare for stadig flere mennesker, og kommer til å prege den politiske agendaen i årene fremover. Verdens regjeringer er engasjert i spørsmål knyttet til global oppvarming, men deres engasjement kan aldri bli nøytralt. De politiske kampene om hvordan vi forholder oss til global oppvarming involverer verdens største maktsentra, USAs regjering, de største multinasjonale selskapene og deres lobbyorganisasjoner. De har innbitt prøvd å definere virkeligheten for oss og har langt på vei lykkes med det. Den som definerer hva som er viktig og hva som er mulig, kan tilpasse framtiden i forhold til egne interesser. På den andre siden har mange opplevd at den konkrete virkeligheten tvinger seg fram. Økningen i tørke og flommer, hetebølger og jordskred er ikke teoretisk mulighet eller en dyster framtidsutsikt, men noe som skjer her og nå. Nå er det faktisk alvor. En del klimaendringer er uunngåelige, og vi nærmer oss irreversible endringer i menneskenes livsgrunnlag. Det er en reell og stor fare for at kloden vil utvikle seg slik at den ikke lenger kan bære menneskelige sivilisasjoner. Klimaendringer og miljøforringelse har vært varslet i flere tiår, først som en mulighet det gjaldt å avverge, så sikrere og sikrere etter hvert som tiden har gått. De samme organisasjonene som dokumenterer dette, og fastslår nødvendigheten av en kursendring for å unngå det verste, legger samtidig an til at utviklingen skal fortsette i samme retning. For eksempel forteller store internasjonale organisasjoner som OECD, IEA og Verdensbanken om de dramatiske resultatene som kan ventes av økende drivhusgassutslipp, for i neste åndedrag selv å legge opp til en produksjon hinsides enhver sikkerhetsmargin. På tross av alvoret minner de offisielle varslene om farene ved klimaendringene, om den gamle vitsen om politikeren som dramatisk erklærer «Her må det ropes varsku! Vi står på kanten av stupet!» og som etter en lang og svulstig tale konkluderer «Det gjelder å ta et stort skritt framover!» De siste to årene har det i mange land skjedd en tydelig endring i folks bevissthet når det gjelder global oppvarming. Særlig er dette synlig i Storbritannia. Landet har vært hardt prøvet de siste årene, både av flommer og hetebølge, og blir konfrontert med vanskelige valg. Hvor og hvordan kan landet bygges opp igjen? Hvordan må kartet over landet tegnes om igjen? Også andre avgjørelser, hvor det svært konkret må tas hensyn til konsekvensen av global oppvarming, står for døren.